Anbefalt aldersgrense på denne videoen 12 år og oppover. Riktig god morgen, folkens. Ny dag, nye muligheter. Fint vær, da. Det blir fin dag de på jordet. Det blir knall. Men så da, om disse andre oppe her er våkne, eller om de ligger og sover. Alt er like artig. Jeg skulle fått gjort noe med den innkjørselen min. Han er så bratt. Men det får gå. Heldigvis er det. Er det noen her nå? Ja da, jeg ser dem dyper bort på her. Vi ser. Oi, oi, oi. Stopper vi her da, så får vi. God morgen. Men god morgen. God morgen. God dag, god dag. God dag, god dag. Se her, ja. Nypressa. Alt ser klart ut, tror jeg. Det ser slik ut. Ja, det er bra. Så da er vi klare til å begynne. Ja. Da kan vi vel egentlig få satt i gang, da. Ja, da har vi fått nye presser og nye traktoren, så nå er jeg fornøyd. Jeg ser dette. Rødt lys inni, og... Ja, ja. Såpass må det være. Jeg må tusle inn i oss. Jeg må sette meg inn i oss her rett. Se her, jeg popper på dashboard, og... Nei, jeg har ikke gjort noe med den. Nei, nei. Ikke det hele taket. Ja, hva tenker du? Nei, det er vel å prøve å få pressa litt, da. Ja. Har vi ikke noe rundballer som skulle vært pakka også? Ja, og det ligger for så vidt også ned på jordet her. Litt overalt. Ja, litt overalt. Jeg vet ikke, skal jeg koble pakkeren på støyeren, og så kjører du rundball opp? Ja, ellers så kan vi jo ta den mus rundt, når du først har den på traktoren. Det kan vi gjøre. Ja, nei, nå skal jeg hoppe opp inn, og så skal jeg... Ja, skal den andre holde han der bare stå og gå han så lenge. Ja. Kan du få tenke seg om litt, jeg. Ja. Og noe med det jeg hatt også. Vel, vi ser da. Hvis jeg får koblet dette her på, da. Det er ingen garanti på. Nei, det er det ikke. Åh, sant. Hva skal vi leke fin rundball med, da? Vi får leke litt fin rundball, vi. Oi, her var det flere. Da begynner vi med her, dere. Ja, jeg må bare få koblet den på først. Sånn. Vel, vi ser. Da er jeg på tur. Ja, nei, men... Jeg har hekta tak i fyrstebanen, så velkommen skal du være. Og tusen takk for det. Hvordan vil du... Oi, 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 oi. Ja, du da, du... Du liker med rundballen i dag, ser jeg. Ja da! Kjør litt lenger frem. Det er right. En klar. Kan hende du må sette han ned. Jeg tror han har det litt bedre da. Slekk, ja. En klar. Ja da. Vær så god. Takk, takk. Tenkte når du først har den bak på traktoren da. Hvorfor skal jeg farte rundt og så ordne alt sammen? Nei, jeg tenkte du hadde lyst til deg, ja da. Jeg egentlig så hadde jeg lyst til å få tak i denne rundballen her, men det skulle vist være lettere sagt enn gjort. Men det går da, kanskje akkurat. Søtelig, noe. De så redd for traktoren din. Jeg tenkte jeg legger dem oppe til kanten her. Ja, det tror jeg. Har du hørt noe fra denne kommunen her, da tror jeg? Meine fikk en e-post om det her. Ja, for nå vil jeg gjerne ha litt svar snart. Får vi etter dere, får vi ikke? Jo, stemmer. Jeg fikk e-post om det. Du hadde den der, ja? Ja da.
Er du klar til å høre svaret? Ja, nå er jeg spent. Vi fikk det. Åh, endelig. Så vi har fått det. Hører du en av siste mann, det tror jeg. Jeg vet ikke om du har slått på våken sin en gang, jeg. Så dulte bort din svart, da. Ja, det var noe med det. Hey, hva du sa nå? Eh? Nei, vi vant. Vi fikk fjøset. Åh, oh, så flott. Nei, du skulle ikke. Det moro. Jeg tror du må legge av den innballen her, så må du ta tak i den som ligger bakpå her. Makin, altså. Han tryllet feil vei. Skal ikke ha denne pakkeren her lenger, uansett. Så rett vent gjorde vi det. Skal jeg bare få justert. Å, gi gass. Det er ikke jeg. Dumme dundball. Jeg var ikke sånn overimponert over denne pakkeren akkurat. Nei. Nei, så da er det... Får vi begynne å ordne til fôr, da? Men, oi da! Snu på gjerne, det er best. Men, Konor er overtagelse. Konor fikk med taver. Skal vi se her? Jeg hentet en rundball der mens du tenker jo. Mens jeg leter frem svaret, mener du? Ai. Vi får det overtatt fra... Nei, ikke før om en måned. Ja, men da har vi noe litt tid til å ordne til, da. Ja. Nøyaktig, for å være helt nøyaktig, så får vi overta det den 14. Ja, nei, men... Ja, bra. Så det er jo knall. Skal vi se hvor du er nå. Der er du. Skal jeg bare stå her oppe, eller? Nei, det er jo ikke bare å bli med rundt, du. Vi er med på denne i hvert fall, og så tror jeg rett og slett vi skal hekte på Arriva litt i stedet, for nå... Gud og isen. Er det rallykjøreren ute på tur i dag? Ja da! Altså... Nei... Nå kommer jeg, skal jeg se. Skal jeg sette han ned da, først? Det var nesten. Det var nesten. Jeg blir kanskje ikke slepp ned på. Da hadde vi dårlig. Skal du vite da, så rir jeg akkurat slik. Visen. Ja, men, følg med noe rundt, mann. Gjør at jeg vil, du. Nei, men det vil ikke den. Nei, ingen mening har vi ikke brukt for her. Nei, det var noe med deg. Nå skal du bli med, så skal du bli pakket inn. Ut av, ta bakruta på denne ståhjelden. Ja, helst ikke gjør det, ja. Vi er så sprøv, han så her. Hæ? Jeg har ikke rått en ny bakrut akkurat nå. Nei, det skjønner jeg ut. Så, du vet, jeg bestilte jo nytt merke bak, vet du. Ja. Ja. Hæ? Ja, lykke til. Leveringstid, sa du? Ja, cirka en måneds leveringstid. Eieie, men en måned levering, er det noe levering det med? Jo da. Så er det bare å vente da. Ja. Da skal jeg stikke opp at, og så ja, da er jeg stakk rundt ballen, da er det greit. Ja, nå er det plukket inn at disse der er senere, så det er ingen far. Ja. Ja, da er det oppe til riva, og så er det begynne å få rive litt, da. Eller samle. Ikke rive, det trenger vi ikke nå. Gjør vi ikke det? Det er det med fort nok. Så. Hvis jeg klarer å... Vet ikke hvor den riva står henne at nå, da. Står oppe her. Ja, da var det. Åh, der kom det en frivillig som skulle samle rundball. Ja, det var tvert til det, skjønner jeg. Ja.
Men disse rundballene skulle vi bare samle deg opp på... På denne lovin oppe og med her så lenge, til vi får overtake plassen. Ja, kan vi ikke gjøre det, ja. Jeg tror vi gjør det. Jeg tror det. Rett og slett. Samler vi bare der, så har vi i hvert fall en fast plass. Ja. Sånn. Da. Du står bare og venter på meg, du, nå. Kjør det. Ja, du begynte å... Ja, da er jeg stripe, ser du. Ah. Begynner vi midt på sånn cirka her. Skal vi se. Cirka omtrent i nærheten der, Eistan? Ja. Yeah. Må vi se, hvor kan vi slippe til denne hendene, tror du? Så det blir vanskeligest mulig å få tak i. Ja. Slippe ned i her, da. Ja, kan du gjøre, da. Reisen kanskje ikke så langt. Kanskje. Ja, det er kanskje også. Ja. Jeg blir ikke akkurat med plass oppe på Lovin eller Lenn med traktoren der. Jeg er ikke oppe i Lovin da, vet du, men hvis jeg er til Lovin. Åja. Jeg kommer hit på Lovin opptrent med disse traktorene. Jeg kommer inn med holdene dine. Ja, han er plass til det. Ja, da. Jeg kanskje han skal få seg parkeringsplass, en spesial VIP-parkering. Kanskje det? Kan sette massen oppå der til den blir solgt. Ja, du skal selge massen nå. Ja, nå har den vært med så lenge at nå begynner det å bli slet inn. Ja, så... Jeg har jo drivet og... fundert, men jeg vet jo ikke enda hvor det blir, da. Nei, du har fundert, sånn. Ja, ja da, du vet hvordan det pleier å være når jeg funderer, da. Ja, det blir enten så blir det dyrt, eller så blir det dyrt. Yes! Det stemmer, da. Så, nei, det er liksom vurdert litt, for at... Nå er det stakkars hint der nå, vet du. Ja. Ja. Nå har jeg lyst til å reste den 100%. Ja. Uff da, det høres mye arbeid med det. Stemmer det, stemmer det. Så det er liksom, nå er tanken da. Reste den. Og så rett og slett... Den er jo gammel, så den er jo... Det er jo egentlig, det er jo metran, ikke sant? Ja, det er jo kanskje så gammel nå. Ja, han har fått det splitt da nå. Så, det som jeg har leiket meg litt med da. Det er jo restaureren. Så rett og slett bare la han stå som sånn reservetraktor, tenkte du? Nei, ikke reservetraktor. Midt i vegen traktor? Ja, kall det det, da. Står bare i veien og tenker plass, traktor? Ja, sånn der omkring, ja. Ja, det kommer noe fælt an på hvor annen traktor du har tenkt å ha det, da. Jeg har ikke helt bestemt meg enda. Driv og kikker litt. Skal du kjøpe en Massi, kanskje? Nei, jeg skal ikke ha Massi. Jeg jo skal få spesialpris til meg. Ok. Ja, ja. Skal ikke koste mer enn et halvt års budsjett? Uff da. Du må finansiere innan disse traktorene mine også, vet du. Ikke min feil at du kjøper så dyrt.
Jo. Nei. Det synes jeg. Nei. Det er ikke så dyre, da. Ja, jo, kanskje. jeg tror nok den var dyre enn det du egentlig tør å innrømme. Jeg vet hvor dyre det var. Ja. Regnskapsføreren min vet hvor dyre det var. Ja, han var vel sikkert ikke helt happy. Jo da. Bli så ei sol, sånn, frem til saken jeg hadde kjøpt. ja, ikke sant. Sett slik sotere på, vel? Ja, men regnskapsføreren, vi bruker jo samme, gjør vi ikke det? Jo, det er vi for så vidt. Han er, når du har liksom ordnet deg nytt utstyr, han blir jo så galen. Ja, ja. Men liksom så må det ikke ha penger i budsjettet til det. Ja. Jeg kan ikke skjønne det. Og enda grinte blir det vel noe når han får vite hva annet vi har handlet. Nei, han har ikke sett alt, så det går bra. Nei, for så vidt. Han har bare fått kvittering i peine traktoren. så det er ingen fare å presse, der tror jeg fortsatt bare har kvittering på en andre, men det står Klass, så det er nemme nok det. Ja, det er nemme nok. Men, ja, det fjøs vi har kjøpt, det er jo sparepenger vi har brukt ut, da. Ja, det blir sikkert kjempegutt mottak. Ja, bagateller. Men, hvor du kan tenke om en liten kaffe skvett snart? Ja. Jeg er maskinen stående på, jeg. Skal vi jo stikke inn den turen? Ja, det tror jeg vi gjør. Da skal jeg komme opp, jeg. Jeg er jo bare rett ned på jordet her. Jeg skal faktisk være så glad at jeg skal ta med denne rundballen her opp. Kaffe, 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 kaffe. Det er en som er glad for kaffe, det. Så, skal jeg ta en stripe til fort og gære det. Kan du få stå og snurre og gå litt, Ren? Sånn. Nei, fikk jeg tatt en stripe ekstra. Nei, jøss. Nei, men da blir det en liten kaffeskvett, så sjå oss med et par sekunder. Da var vi i gang med nye prosjektet. Ja, du er så prosjektet dine hele tiden, altså. Ja da. Og der reiser dere, ja. Ja, ja. Ja. Ja, ja, da får jeg begynne å så litt, jeg, da. Du får henge på. Men se om den er sterk nok, denne her såmaskinen. Den var i tvil der på butikken. Den var veldig... Den gjorde det. Men, her får den bare prøve. Ja da. Går det, så går det. Skal bli en fyrstrift nå, jeg. Altså, det går sikkert opptrett akkurat. Det bruker Pera, det. Ja da. Det er mer moro når du skal oppover bakken, tror jeg. Det er nok en grunn til at jeg har koblet en fyrskift allerede. Ja, du skal nok ha inn med den, og kanskje inn med noe sperre og med, tror jeg. Alt er sperre og jeg koblet inn nå. Ja, ja. Nå må vi se hvordan det går. Ja, det blir spennende å se alt, da. Jeg synes noe med hva våget, alle. ja. Det er jo slik det skal være, da. Ai, ai, ai. Hva som de sa til meg når jeg kom ned på der og hentet han i sted. De skjønte ikke at jeg ville utsette traktoren min for noe slekt. Nei, nei. Hvordan skal du ellers finne ut om det går?
Det var det jeg sa også, men ja, nei, de tok ikke dette ansvar dem hvis det traktoren døyk. Nei, altså, jeg slapp av. Jeg har vel aldri gjort det før, så går det vel ikke noe heller, da. Sant, det. Da jeg fikk ta oss og herva over denne løsle stupen her først, så fikk du ordna ned på her. Ohohoho. Går det tungt? Neida. Sånn, så snur jeg bare her også. Kom igjen nå da. Ja, litt tungt går det nok, men... Hvor lags fart ligger du i, forresten? Nå ligger jeg i 18. Det er ikke sant. Ikke rart han at det går rundt, da. Jeg skal gå unna, vet du. Må jo få at det er ferdig til kvelden. Ja, ja. Nei, vent nå, det er jo egentlig blitt kvelden allerede. Nei, jo. Altså, detaljer, detaljer. Ja. Nei, men altså, jeg har hatt bare et par drag her, så jeg begynner å hjelpe på, så det... Ja, da. Dette fikser du. Altid. Ja, bra da. Jeg får drag over dette der før enn du begynner på det, så skal dette gå helt smertefritt. Ja. Du får henge i nå, så. Jeg kjører det traktor og maskiner jeg klarer deg. Utfall at jeg ikke klarer deg bedre. Nei! Nå snur vi at her. Oi, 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 oi. Sånn. Jeg ble jobbet mørkt meg, gitt. Slik. Alt sammen, fikst ferdig. Så bra, så bra. Ja. Vær så god, lykke til. Å jo, takk. Må ikke mer lange tida på dette, denne lille bettaen her, uansett. Ida. Nå skal jeg hjelpe til oppe her, Atter. Det må nesten gjøre, da. Den egen her så er så fælt det lys på en ledd bare, lurer på om jeg skal få med en slek her hjemme. Ja, lurer på om den har glemt å slå på våken sin igjen, jeg. Det kan nok hende. Men er det der da? Det er bra da. Ikke sikkert at den skjønte det, eller? Nei. Hva har du i hvert fall gitt deg et forsøk, da? Ja. Dette kan det ikke bli. Nei. Jeg tror jeg ikke med at jeg skal begynne å må inn i denne traktoren også en tur, og så skal jeg ordne til slik at når han starter traktoren, så går den automatisk på. Det er så teipfast denne bryteren. Ja, jeg tror det. Så går den å få taken. Ja. Makan. Ikke rart han ikke hører noe av han der, vet du. Han kjører jo med døra oppe. Nå er jeg såpass også, ja. Ja, ja, ja. Nei! Jeg husker på vaken min. Ja, jeg sa det her til en, Mats, at ikke lenge før jeg går inn i den traktoren din, og så sørger jeg for at når du starter traktoren, så står våken, starter opp våken meg. Ja, det kan være lurt, vet du. Så det går an å få tak i dette tider? Hehehe. Makan. Sånn, der var den delen ferdig. Da var denne delen der med, forresten.
Ja, men det er bra. Da skal jeg begynne å... Da siste del. Dette der kjører du fort over, tror jeg. Ja, jeg tror det er med. Så jeg tror jeg er med. Jeg gleder meg til å overta fjøset nå. Ja, det nærmer seg nå. Ja. Ja, hva synes du er en ny traktor min da, Mats? Åh, han fungerer bra, den. Det er bra. Oi, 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 oi. Gutta? Ja? Tror det er noen som må overta her, det. Går det ikke? Nei! Ja, vent litt da, så kommer jeg. Jeg stod og spinn. Kom igjen nå da. Så må du klare det. Nei. Tenk over du da, hjelper. Ja, jeg kan prøve på det, vet du. Det er bra, da. Så lenge ikke når maskinen forsvinner, så. Å. Ja, han stikker ikke langt. Sånn, han får hjelperen overta. Dette lover bra, liksom. Greit, jeg må ikke der til traktor. Ja, eller så kan noen andre til oss kjøre med denne der neste år. Ja, eller det. Har den nok ikke heft å ta denne maskinen her? Du, hjelper? Ja. Ja, nå var du ikke noe mye koselig. Jo, jo. Nei. Det var veldig fint, det. Det går så lett så ingenting, dette. Ja, skulle ikke tro den hadde den bakpå i år. Nei, som sagt, jeg skal oppgradere traktor. Sett på LED-barn med, da. Jeg må ha den med en slek. Jeg må ha sleken hjemme, tror jeg. Som sagt, han får nyte den så lenge han har den. Yes. Åja, skal du stjele den? Er det det? Nei, nei, nei. Det er bare... Ikke det jeg sier, bare at det kan muligens hende en mørk og stille natt at det kanskje kan forsvinne noe. Nei, nei. Jo, jo. Må nå bli tom. Men vi har glemt en ting da, gutta. Får du opp noe? Nei, får du hukse på det at det er jo ikke alt for lenge til julaften da. Vi har jo ikke fått pynt eller noe som helst. Nei, men du vet med 25 grader og slekt så. Går du over ut da, det gjorde det efter at. Ja, men tror du det var meldt snø i kvellingen? Eller natt? Ja, det skulle vel snu om litt, tror jeg. Ja, jeg tror det. Ja, 25 grader var vel å ta i da. Ja, du, nå tok du litt vær livet. Nei, jeg mener det at det ble spådd noe snø i natt. Ja. Faktisk. Så er det vinter, det ikke ligger det. Ja, apropå det, hvor du har begynt å kjøfte? Jeg er ikke bestemt om jeg skal ha den, da. Det er det ikke. Nei. Jeg har den på prøve. Ja, apropå det, jeg har jo hentet meg en ny bil. Men da så sett det inni. Kan du få se noe rart? Så starter du den. Dette der er så jævlig rettig, da, ser du. Du! Jeg kommer opp at meg, vent litt. Ja, det var liksom det noe som manglet. Jep. Han flytt, ser du. Ja, vent litt, jeg kommer opp at meg noe her. Jeg må bare ned og hente noe. Hvis jeg finner noe, da. Det er noe verre. Hui! Skal vi se... Åh, nei, det er bakken min, altså.
Ja, pass på ikke kjøre ut av veggen nå, da. Alle ned på gården, så det går bra. Vi kjører. Man kan fort skjønne med det, vet du. Hva er, hva er? Og der var juleferdikt. Nei, jeg har hatt to striper, kanskje. Ja, her var det hatt litt, ja. Det er ikke så lett å se når det er mørkt her, ser du? Nei, nei. Hoho, jeg fant natt. Å nei, å nei, å nei. Hva du har lurt bare nå, da? Har vel fått seg takket noe rart, da, ser du? Ja, det var det jeg tenkte meg. Se på den, du! Her er det meint byen i anleggsbransjen, tror jeg. Å, nei, da. Hva hører den lyden på den? Men du, Kara. Ja. Nå synes jeg vi snart kan tenke på litt matbytte. Ja, jeg tror det hjemme. Jeg blir smølt innan, så gjør jeg noe, vet du. Ja, det er noe med det, vet du. Men da, skal jeg stå for matlagingen i dag, tror jeg? Ja, det synes jeg. Nå kan vi reise ned til deg. Ja, ok. Da kjører vi ned. Skal jeg ta den her, for du får se hvordan spreker den. Ja, men du vet... Au! Flutt deg! Makan! Ja, vent, jeg må stå og vente da! Der kommer den der, ja! Vent litt, du har jo ikke kaffe med deg, du! Nei, ta med deg kaffen, ja, du! Jeg holdt jo på å glemme deg, du har jo ikke kaffe, du vet du! Nei, for at han ikke kaffe, så har han ikke kommet den, da. Jeg må se, jeg stikker i natt, og så fyller jeg over på ei kanne. Jeg har kjøpt med termokanne og greier, ser du. Oi, oi. Det var en som var inne og størlet kaffe før i dag, ser jeg, for døra stoppet. Ja, det er ikke meg denne gangen, faktisk. Oi, asså, det skal vi nok bli tre om, tror jeg. Jeg tror det er hjelperen. Nei, nei. Jo, jo. Jeg tror nok det er du som har hentet kaffe i han Mats nå. Nei, nei. Jo, jo. Det er vel helst du som har vært der, vet jeg. Nei, nei. Så den er lagt vegen din. Ja. Dette er for noe slags... Det mangler liksom noe inn. Makkverk, vil du kalle det det. Men hvor blir han der siste måned, da? Jeg er på veg. Det blir ikke sørt. Ja, det tror jeg med. Jeg får godt. Del ut kart og kompass, sånn. Jeg tror det. Gå inn og lag litt mat, du. Vent nå. Nei, kjøp det noe. Jaha. Har han vel ventet seg en ny bil alt, da? Oi, ja. Bare gi på. Gå inn i den der bilen som står før deg. Nei, det har jeg ikke råd til. Får vi se da hva det er for noe. Men jeg har tross alt bil bedre på det, må jeg. Jeg vet ikke om jeg skal ha det. Skal vi se... Ja da, jeg hører det at det er Ford, ja. Åja. Det er ikke sikkert jeg får starte etterpå nå, da. Nei. Det er en 350, og så er det en 6,7 liter powerstroke, jeg tror på disse her. Ja da. Ja, nei, men nå ser det noe sikkert helt grei ut. Ja, jeg har ikke fått testet den så fælt da, men det funker nå. Nei, vi kan ta oss en liten tur opp i Åsen litt der i kvellingen. Ja, det kan vi vel. Teste ut litt. Hvis du får starta. Ja, hvis du får starta, men jeg har startkablet. Ja, det er bra. Ja, ja. Nei, men da var denne dagen endt også. Fått gjort litt i dag med, faktisk.
Så tenker det at den godeste Mats skal få takk for seg først. Da sier jeg takk for i dag. Og så har vi han selvaste hjelperen. Ja, men da sier jeg takk for i dag, folkens. Yes, som både Mats og hjelperen sier, så sier jeg også takk for i dag, folkens. Og frem til neste gang, møt her last.